En ting med barn at de har veldig lyst å formidle det de har lært. Ikke sant? Og det herlig, det ikke det? Det det vi som også voksne skal gjøre. Vi skal formidle videre det vi har lært av vår Herre. Og vi skal se på oppstandelsen i dag. Og det et litt spesielt tema som vi av og til tar som en selvfølge. Men jeg har tenkt å ta fram noen poenger rundt dette med oppstandelsen i dag. Og barna fikk noen av dem. Og så skal vi prøve å se hva viktig for oss. Vi kaller oss syvende dags adventister. Vi venter på noe helt spesielt. Vi tror at Gud har skapt på syv dager, seks dager og hvilte den syvende. Og vi tror at Jesus skal komme igjen. Og det når Jesus kommer igjen, vi skal se på hva skjer da, og hvordan kan vi få det med oss. La oss begynne med en bønn først. Kjære far i himmelen, vi skal se på et tema i dag som står i Bibelen, og kalt oppstandelsen. Og vi ber om at du må være her med din hellige ånd og lede oss, sånn at vi kan forstå mer enn det vi forsto i går, at vi kan lære noe i dag mer enn det vi lærte i går, og at vi kan få lov til å utvikle oss og forstå mer av det lyset du gir oss i Bibelen. Takk for at du elsker oss, og tusen takk for at du har gitt oss både Bibelen og andre gode, inspirerte skrifter, og at du ønsker at vi skal lære noe av deg, for du den store lærer. Så vi legger denne stunden, vi legger våre liv i dine hender, i Jesu navn. Amen. Oppstandelsen, ja. For å kunne stå opp, så må vi først legge oss, det visste barna. Jeg har tatt med en tekst fra Apostlenes gjerninger 3:19-21. Og jeg tok med den teksten fra 1930-oversettelsen, for den synger litt, den klinger på en litt annen måte. Og det litt forskjellige ord som brukt. Men i 1930-oversettelsen så står det i Apostlenes gjerninger 3, fra vers 19. Så fatt da et annet sinn og vend om, for at eders synder må bli utslettet, så husvalelsens tider kan komme fra Herrens åsyn, og han kan sende den for dere, eller eder, utkårede Messias, Jesus, som himmelen skal huse inntil de tider da alt det blir gjenopprettet som Gud har talt om ved sine hellige profeters munn fra eldgamle dager av. Det begynner med en oppfordring, og det Peter som snakker her. Det helt i begynnelsen av, skal jeg si, menighetens historie. De har nettopp fått Helligånden, og Peter ute og taler. Og så kommer oppfordringen. Hva oppfordringen til både oss og de som var der? Fatt et annet sinn, venn om. Det hele budskapet. Det andre for at, og så kan, og så vil skje. To oppfordringer. Fatt et annet sinn og venn om. Hvordan fatter vi et annet sinn? Peter snakker til en del mennesker som hadde faktisk vært med fysisk og rope korsfest, korsfest, korsfest. Hva skal vi gjøre? Fatt et annet sinn, venn om. Det sånn at alle mennesker blir frelst? Nei, det noen som tror det. Vi skal se på noen alternative løsninger etterpå. Jeg tror ikke på noen av dem, men vi skal se på dem. Bibelen snakker om at det ikke alle mennesker som blir frelst. I Matteus 25 for eksempel, så kommer Jesus med en fortelling om hvordan det når Jesus kommer igjen og hva som skjer. Så sier han, så skal kongen si til dem på sin høyre side, kom hit dere som velsignet av min far, og ta det rike i eie som gjort i stand for dere fra verdens grunnvoll ble lagt. Og neste, i vers 41, og så skal han si til dem på sin venstre side, gå bort fra meg, dere som forbannet, bort til den evige ild som gjort i stand for djevelen og hans engler. Så her vil Jesus dele opp, når han kommer igjen, to kategorier. Og så det noen som vil si, ja, det de som blir frelst, og de som blir litt frelst. Det de som blir frelst, og de som blir nesten frelst. Ja, det begge blir frelst, det bare en tidsperiode imellom. Nei. Det de som blir frelst, det de som går fortapt. Det to grupper når Jesus kommer igjen. Det han ønsker at alle flest mulig skal være i gruppe 1, høyre side. Kom hit dere som velsignet, og ta det rike i eie. Så alle mennesker blir ikke frelst.
Hva skjer når et menneske dør? I Forkynnere 9 så snakkes det om at de levende vet at de skal dø. Så en levende person kan vite noe. Men de døde vet slett ingenting. De får ikke lenger noen lønn, for minnet om dem er glemt. Deres kjærlighet, hat og misunnelse er det slutt med for lenge siden. Aldri i evighet skal de få del i alt det som skjer under solen. Så Forkynnere 9 sier at i dødsriket, i døden, er det ikke noe å vite. Du får ikke noe lønn. Kjærlighet, hat, misunnelse er det slutt med. Og i vers 10, samme Forkynnere 9, alt du kan gjøre med din hånd skal du gjøre etter beste evne. For i dødsriket som du går til, altså når du dør, dit du går, er det verken arbeid eller plan, kunnskap eller visdom. Så her ser det ut som døden er ingenting. Ikke arbeid, ikke plan, kunnskap eller visdom. Noen vil si, ja, det er en god ferie. Ja, jeg er ikke sikker på det. Når Jesus snakker om døden til disiplene, de hadde en venn som het Lazarus, han var bror til Maria og Martha, og han blir syk i Johannes 11. Da Jesus hadde sagt dette, sa han til dem, «Vår venn Lazarus er sovnet inn, men jeg skal gå og vekke ham.» Da sa disiplene, «Herre, hvis han er sovnet, da blir han nok frisk.» Han hadde feber, han var syk, og så sier Jesus, «Nå er han sovnet inn.» Så tenker de, «Ja, han har sovnet, ja.» Da blir det bra, da forsvinner feberen, så blir han frisk. Så står det videre i vers 13. Jesus mente at han var død, men de trodde han talte om vanlig søvn. Og så sier Jesus rett ut, Lazarus er død. Ja, så vi bruker jo også ordet sovne inn om døden. Så Bibelen beskriver, ifølge Johannes 11 her, døden som en søvn. Ikke en bevisst tilstand. Og i Jobb 14 så sier Jobb, som vannet renner ut av sjøen, som elven minker og tørker ut, slik ligger mannen og står ikke opp. Han våkner ikke så lenge himmelen er til, og vekkes ikke opp av søvn. Så Jobb kaller også døden for en søvn. Hvor mye lærer vi når vi sover? Jeg vet for en del år siden så var det veldig populært med sånne lydbøker som du skulle ha på mens du sov. For mens du sov, så lærte du så utrolig mye. Vel, det kunne hende hjernen oppfattet en del ting mens du sov. Men det var ikke noe god søvn du fikk, for å si det sånn, fordi hjernen din ble stresset. Og hjernen din klarte ikke å plassere ting på riktig hylle. For det er én ting vi må passe på. Det er at bevisstheten vår er med å filtrere det vi lærer. Hvis ikke, så kan du lære hva som helst. Ikke sant? Hvis ikke bevisstheten er med, og bare ting blir dyttet inn, så blir du bare et produkt av noe. Det er det ingen som ønsker å være. Så vi prøver. Vi som kristne og adventister, vi prøver å forstå mennesket ut fra Bibelens forklaring, og vi sier at vi er veldig opptatt av et helhetlig syn på mennesket. Så vi deler mennesket grovt sett opp i to bestanddeler, to sider av samme sak. Vi snakker om kropp og sjel. Altså i helseverdenen i dag så snakker vi om psykosomatikk, ikke sant? Psyko betyr, eller syke betyr sinne. Soma, somatikk, kropp. Vi sier ikke motsatt, vi sier ikke soma psykotikk. Eller psykopati, nei, vi snakker om psykosomatikk, hvor kropp og sinn henger sammen, og skal du jobbe med det ene, så må du faktisk jobbe med det andre på en eller annen måte. For det er fullt mulig at disse to delene i mennesket samarbeider mye mer enn det vi forstår utenifra. Så kropp og sjel, eller sinne, snakker vi om, er en enhet. Fysisk og psykisk, vi kan beskrive fysisk, vi kan beskrive psykisk, men som menneske så er det en helhet. Materie, ånd, det er bare å si det samme på forskjellige måter. Finns det ånd uten materie? Bibelen sier nei. Ånd og materie hører sammen. To sider av et levende menneske. Og så er det litt av dette som er poenget. Men hva skjer når et menneske slutter å være død? Vi har noen bibeltekster som tar for seg det. 1. Tessaloniker 4, vers 15-17.
Dette sier vi dere med et ord fra Herren. Vi som nå lever og blir tilbake til Herren kommer, skal slett ikke komme før dem som sovnet inn, altså de som døde. Og her snakker Paulus som om han tror at han skal leve når Jesus kommer igjen. Og de andre søsknene som døde, de skal stå opp. For når befalingen lyder, og det høres et rop fra overengelen og støt i Guds basun, det må være den syvende og siste da, da skal Herren selv stige ned fra himmelen, og de som døde i troen på Kristus, som han beskriver i verset før her, sovnet inn, de som døde i troen på Kristus skal først stå opp, og deretter skal vi som lever, som blitt tilbake og fremdeles lever, sammen med dem bli rykket opp i skyene i luften for å møte Herren, og så skal vi være sammen med Herren for alltid. Så når Paulus her beskriver denne oppstandelsen, så sier han noen døde, vi andre lever. Når Jesus kommer igjen, så skal de som døde stå opp, og så skal de være sammen med oss som lever, så skal vi opp til Herren. Ingen kommer før den andre. Det det han prøver å si. Det ikke sånn at de som døde allerede i himmelen. Hvorfor i alle dager skulle de da komme ned, stå opp og så opp til himmelen igjen? Han prøver å si noe om de som sovnet inn, som døde, de hviler i graven, men Jesus vil vekke dem opp når han kommer igjen. I 1. Korinterbrev 15 snakker veldig mye om dette med oppstandelse, så står det i vers 22-23. For liksom alle dør på grunn av Adam, skal alle få liv ved Kristus. Men hver og en i sin orden. Kristus den første, og deretter følger de som hører Kristus til når han kommer. Det samme forfatter som den forrige teksten vi leste fra 1. Tessalonikerbrev. Paulus sier at Adam syndet, og på grunn av den synden så kom døden inn i verden. Alle under døden. Vi alle dør den første død, stort sett. Men hver og en i sin orden skal få liv ved Kristus. Kristus den første, og så følger de som hører Kristus til når Jesus kommer igjen. Og vers 40. Og det finnes himmelske legemer og jordiske legemer. Og de himmelske legemer har en glans, og de jordiske en annen. Så det kan se ut som om når Jesus kommer igjen, så det noen som skal stå opp, men da skal de ikke stå opp med det jordiske de hadde. De skal få en ny kropp. Og det tror jeg en stor fordel. Det noen som vet hva som skjer med kroppen til et menneske når det dør? Ja, vi vet. Vi kjenner litt til det. Det blir til støv, ikke sant? Det blir til jord igjen. Av jord du kommet, til jord skal du bli, sier presten ved begravelsen. Så strør den litt grus på kista. Ok. Så når du står opp, så det liksom ikke et skjelett som står opp. Det liksom ikke støv som står opp. Det må være noe som Gud har gjenskapt når mennesket står opp igjen. 1. Korinterbrev 15, fortsatt, vers 51-53. Jeg sier dere alle en hemmelighet. Vi skal ikke alle dø, men vi skal alle forvandles. I et nu, på et øyeblikk, når det lyder støt i den siste basun, det leste vi i sted også, siste basun, eller syvende basun, som man snakker om i Tessalonikerbrevet, for basunen skal lyde, og de døde skal stå opp i uforgjengelighet. Og vi skal bli forvandlet. Her snakker han igjen om de døde som står opp. De skal forvandles. Og vi som lever, vi skal også forvandles. For dette forgjengelige, altså denne kroppen som dør og blir til støv igjen, må bli kledd i uforgjengelighet, og dette dødelige må bli kledd i udødelighet. Det høres bra ut, gjør det ikke det? Det noen her som har en fysisk plage? Et eller annet, bør jeg nevne hva? Det noen som har en fysisk plage? Gikt, litt dårlig gangsyn, hører litt dårlig, vondt i et tå. Det fullt mulig. Jeg tror de aller fleste her sier, nei, jeg har nok hatt eller har en eller annen fysisk vondt. Det går under det dødelige legemet. Blir kledd i udødelighet, så snakker vi om da vi plutselig inne på en helt annen arena, hvor vi ikke snakker om gikt, dårlig syn, dårlig hørsel, vondt, kreft, hva som helst. For her det noe nytt som Gud har skapt, som ikke under denne dødeligheten. Tenk deg det. En planet eller et sted med sykdom finnes ikke. Ikke noe vondt. Ingen plaget av noe fysiske eller psykiske
vondter, ikke smerte, ikke sorg, ikke noe mer død. Høres det fint ut? Eller er det sånn at du tenker, nei, nå savner jeg å ha vondt et sted, altså. Å, det er så godt, men jeg skulle kjenne litt på gikta igjen, det hadde vært passe. Nei, dette her høres ut som en himmel, gjør det ikke det? Og det er det himmelen skal være også, en himmel. Ikke noe vondt, ikke noe sorg, ikke noe smerte, ikke noen ting. Vi skal få lov til å bli nye. Og så kommer spørsmålet, hva blir med til himmelen når den kroppen vi har nå ikke blir med? For det er, husk det, når Gud skapte mennesket, så skapte han ikke en robot, ikke sant? Han skapte et individ med en fri vilje. Ok? Hva blir med til himmelen? For det, når Gud frelser deg, og ikke en annen, så må det være en forskjell. Det må være et eller annet fra deg som blir frelst. Og da snakker vi plutselig ikke om kroppen, fysikken. Jo da, vet du hva? Vi snakker om et helsebudskap, ikke sant? 8 helsenøkler. Og så tenker vi, ja, men ingen av de gagner meg i forhold til himmelen. Jo, de gjør det. For kropp og sinn henger sammen. Er det sjelen som blir med til himmelen? Er det ånden som blir med til himmelen? Eller er det sinnet vårt som blir med til himmelen? Det er retoriske spørsmål jeg stiller, vet du, så ingen tør å svare på det. Det er lurt. Det er sikkert en felle. Hva blir med til himmelen? For noe av deg og meg må jo komme til himmelen. Hvis ikke, så er det jo bare Gud som har gjenskapt en robot. Eller gjenskapt noe annet. Hvis du er på en skole, driver med utdanning, og så har du en hovedoppgave, en masteroppgave, og det er liksom den store avgjørelsen for om du har bestått studiet eller ikke. Og så leverer du inn oppgaven, stor oppgave. Hva får du tilbake på den oppgaven? En karakter. Og da er vi inne på noe litt spesielt. Da er det din karakter som blir med til himmelen. Vi hopper oss videre her. Så fatt da et annet sinn og vend om. Jeg kan prøve å tolke apostlenes gjerning i 3:19 litt annet. Så fatt en annen karakter. Vet du hva? Du må bli ny. Gud vil gjøre deg ny og vend om. Sånn at han kan forme deg i tråd med sitt bilde. Så du kan passe inn i himmelen. Tenk deg å komme til himmelen og si at men dette er ikke det jeg vil. Hva i alle dager gjør jeg her? Hvor er bowlinga? Hvor er golfbanen? Dette er overhovedet ikke noe jeg vil være med på. Du vil ikke komme til himmelen hvis det er poenget. Himmelen, alle som kommer til himmelen vil være meget fornøyd med det. Det er jeg helt sikker på. Ingen vil være misfornøyd. Hva vil det si å få et nytt sinn? Kjenner dere noen som har fått et nytt hjerte noen gang? En hjertetransplantasjon? Ja, vi har hørt om mennesker som får et nytt hjerte. Har du hørt om mennesker som har fått nye lunger? Ja, jeg har hørt om mennesker som har fått operert inn nye lunger, altså lungetransplantasjon. Har du hørt om noen som har fått operert inn en ny hjerne? Har dere aldri hørt om en hjernetransplantasjon? Det er et tenkt eksempel da. Melvin er en rask, ung, kvikt, tenkende mann. Så jeg ønsker meg Melvin sin hjerne. Og Melvin sier, kjære, han er så gavmild, han sier, vær så god, du skal få min hjerne, jeg trenger den ikke mer. Og så får de transplantert inn Melvin sin hjerne i mitt hode. Hva har skjedd? Har jeg fått en ny hjerne? Nei. Melvin har fått en ny kropp, stakkars mann. Ikke sant? Så sinnet, bevisstheten, hvem jeg er det som skal være med til himmelen. Det er som å sammenligne en nøkkel. Hva er avgjørende for at den nøkkelen kan låse opp låsen? Er det om den er laget i rustfritt stål eller aluminium?
eller plast, eller tre? Er det det som er avgjørende? Avgjørende for at den nøkkelen låser opp låsen er rillene og taggene, altså mønstret på nøkkelen. Det er avgjørende. Og så kan du lage nøkkelen i metall, plast, stål, såpe, hva som helst, så lenge den klarer å vri rundt. Og taggene og sporene passer. Så din karakter er på en måte karakteren i nøkkelen, taggene, sporene, som er med på å låse opp himmellåsen. Himmelens nøkler snakkes om. Så en hjernetransplantasjon går ikke. Det blir en total kroppstransplantasjon. Fordi bevisstheten, jeget, ligger jo selvfølgelig i hjernen, som er en del av kroppen min. Men det er der sinnet på en måte er. Du kan amputere en stortå og være samme person. Du kan amputere en arm og være samme person. Du kan ikke amputere hodet og være samme person. Og du kan ikke tenke uten en hjerne. Bibelen oppfordrer flere ganger til akkurat dette her, å få et nytt sinn. I Esekiel 36, vi har vært igjennom sabbatskolekvartalen nå med paktene, den nye pakt, den gamle pakt, hva vil dette si? Les Esekiel 36, vers 26 og 27, og prøv å få med deg, hva er det det står? Det er Gud som sier, jeg vil gi dere et nytt hjerte. Snakker han her om en fysisk hjertetransplantasjon? Nei. Og lar dere få en ny ånd inni dere. Han snakker ikke om en hjernetransplantasjon. Han snakker om at jeg vil gi deg et nytt hjerte, altså et nytt sinnelag. Har du hørt om noen som har et godt hjertelag? Og et dårlig sinnelag samtidig? Nei. Når vi snakker om sinnet, så snakker vi ofte om hjertet. Et godt hjertelag og et godt sinnelag, det er faktisk akkurat det samme. Jeg vil gi dere et nytt sinnelag og la dere få en ny ånd inni dere, sier han. Jeg vil ta steinhjertet ut av kroppen deres og gi dere et kjøtthjerte i stedet for. Jeg lar dere få min ånd. Og hvis jeg ikke tar helt feil, så må dette være den hellige ånd. Jeg lar dere få den hellige ånd inni dere og gjør det slik at dere følger mine forskrifter, tar vare på mine lover, så dere lever etter dem. Er ikke det å få et nytt sinnelag? Jeremia 31, akkurat det samme. Nei, slik er denne nye pakten jeg vil slutte med Israels folk i de dager som kommer. Dette er med deg og meg, lyder ordet fra Herren. Jeg vil legge min lov i deres sinn. Og hva han skulle gjøre for noe? Et nytt hjerte. Og skrive den i deres hjerte. Han sier det samme om igjen, på forskjellige måter. Jeg vil være deres Gud, og de skal være mitt folk. Høres det bra ut? Å få Guds sinnelag. Hvis du har Kristi sinnelag, hvem ligner du på? Kristus. Såre enkelt, du bør ikke ha mitt sinnelag. Romerne 12:2. Og la dere ikke lenger prege av den nåværende verden, det er lett å si, men la dere forvandle ved at sinnet fornyes. En ny pakt er den samme pakten som har vært hele tiden fra Eden, men den blir fornyet med hvert menneske. Et fornyet sinnelag. Du er deg, men du må få et nytt sinnelag fra Kristus for at han skal kunne forvandle deg. Forvandle ved at sinnet fornyes, så dere kan dømme om hva som er Guds vilje, det gode, det som er til hans behag, det fullkomne. Er dette attraktivt? Er dette bra? Er dette noe som dere ønsker, å få Guds sinnelag? Ja, jeg håper det. La dere ikke lenger prege av den nåværende verden med lærdommer mens du sover. La dere forvandle ved at sinnet fornyes, og du må være våken. Sinnet vårt inneholder og består i all hovedsak av våre opplevelser og våre erfaringer som blir til de følelsene og tankene våre og leder til valgene vi tar. Det gjør deg til deg, og det gjør meg til meg. Og da er vi inne på barnefortellingen. Hva blir da viktig? Hva blir viktig når du er et resultat av opplevelser, erfaringer, resulterer i følelser og tanker? Hva er viktig? Hva du fyller sinnet ditt med. Er ikke det, blir ikke det viktig? Hvis du sitter og hører på destruktiv hardrock 10 timer hver dag, vil det påvirke deg? Hvis du sier nei, så vil du antageligvis være hjernedød på et eller annet tidspunkt, for det tror jeg det vil.
Alt du hører på av musikk med på å forme deg. Alt du leser av bøker med på å forme deg. Hvem du omgås og hvem du ikke omgås med på å forme deg. Hva slags utdannelse du tar og ikke tar med på å forme deg. Alt du møter med på å enten bygge opp sinnet ditt eller rive ned sinnet ditt. Så det du velger å fylle sinnet ditt med, eller åpne sinnet ditt for, vil faktisk lede til din karakter. Og da skjønner vi litt mer av begrepet guddommelig utdannelse, gjør vi ikke det? At det Guds prinsipper som må være basis for utdannelsen, eller for det vi mennesker lærer gjennom hele livet, det bør ikke være skolebenk. Guds prinsipper må være basis og plattform. Jeg har tatt med et sitat fra Testimonies. Og vi snakker om følelser, for når følelser med å avgjøre karakter, må vi ha det på plass. Der sier Ellen White, til og med tankene må bli underlagt Guds vilje. Følelsene må bli brakt under forstanden og kristne prinsipper. For vi har ikke fått fantasien for at den skal løpe løpsk og følge sine innfall. Og hvis noen av dere kjenner dere selv og tenkte at ja, jeg har en livlig fantasi. Fantasien kan løpe, men den må styres. Uten at vi prøver å begrense og oppdra den. Altså, vi har ikke fått fantasien for at den skal løpe løpsk. Fantasien må begrenses og oppdras. Dersom våre tanker feilaktige, vil også våre følelser trekke i feil retning. Og tankene og følelsene utgjør til sammen den moralske karakteren. Tror vi på det? At tankene og følelsene utgjør til sammen den moralske karakteren. Den moralske karakteren som med å avgjøre om du har en spor og riller som kan låse opp himmeldøra. Det noe du kan utarbeide selv, slipe deg til og file deg til? Vet du hva? Du kan aldri forandre deg selv. Men du kan tillate at Gud gjør det, og du kan nekte at Gud gjør det. Den karakter som vi opparbeider her på jorden, den karakter som vi vil få med oss til himmelen. Og da skjønner dere hvorfor jeg var inne på barnefortellingen. For noen tenker at, jo, du dør sånn, men i Guds nåde så står du opp med en annen karakter enn du døde med. Hva har Gud gjort da? Hva har Gud gjort for noe hvis han lar deg dø med en karakter og du står opp med en annen? Han har skapt den roboten som han kunne ha skapt fra begynnelsen av. Som gjør hans vilje, hvor du ikke får valg. Hvis du ikke velger før du dør, så det ikke noe valg og ikke noe i døden. Og når døden over, så det for sent å velge. Så da må vi altså gjøre det før vi dør. Det skjer ved Guds nåde, disse valgene du tar, karakteren som bygges. Det skjer i Guds kraft, under hans hellige ånds veiledning, som vi leste både i Jeremia og Ezekiel. Men ved våre valg. Når vi har lagt vår vilje under Guds vilje. For Gud vil ikke tvinge deg til himmelen. Han sier, dette tilbudet, velg det. Fatt et annet sinn, vend om. Og vet du hva? Det også en av garantiene. At ikke syndefallet skjer en gang til i himmelen. For Gud vil aldri ta fra noen deres frie vilje. Ikke engang i himmelen. Se på Lucifer, hadde han fri vilje? Han kunne velge å falle. Det var ikke naturlig, det var ikke logisk, men han valgte det. Det var ikke logisk eller naturlig at Adam og Eva falt heller, men de valgte det. Så Gud alltid sårbar fordi han har kjærlighet. Han gir mennesker mulighet til å velge. Så alle som kommer til himmelen, de vil velge bort syndefallet. Ikke det godt å tenke på? Så hvis du kommer til himmelen og ser Adolf Hitler ved siden av deg, så kan du være trygg på at han har valgt bort sin egen natur og sin egen karakter og tatt imot Kristi karakter. Jeg vet ikke om det skjer, og jeg må si jeg var helt ærlig, jeg tviler veldig på at du ser han der. Men hvis om at det, så kan du være sikker på at han vil ikke begynne å snakke om gasskammer igjen altså. Det han ferdig med. En ny karakter, garantert hos den mannen også. Da, hvis. Et sitat til, og det fra det kristne hjem.
Hvis du har blitt fremmedgjort for Gud og ikke lykkes i å være det som hun kaller en bibelkristen, så må du vende om. For karakteren du bærer i prøvetiden vil være den karakteren du vil ha ved Kristi komme. Hvis du vil være en hellig, hun kaller det en saint, altså en helgen, hvis du vil være en hellig i himmelen, må du først være en hellig på jorden. Karaktertrekkene du nærer i livet vil ikke bli endret ved død eller av oppstandelsen. Du vil komme opp fra graven med det samme gemytt og sinnelag som du manifesterte i ditt hjem og i samfunnet. Jesus endrer ikke karakteren når han kommer. Forvandlingsarbeidet må gjøres nå. Vårt daglige liv avgjør vår skjebne. Og dette her er et ubehagelig budskap for enkelte. Jeg vet det, og beklager. Men jeg klarer ikke å si det på en annen måte. For jeg tror det er så viktig å vite hvilket tog du er på. At du kommer til den endestasjonen du ønsker å komme til. Det er så viktig å se. Hvis du er på feil tog, så trekk i nødbremsen og gå av. Fatt et annet sinn og vend om. Vi må forstå hvor høyt Gud elsker oss. I dag. Han elsker oss ikke når vi står opp fra de døde, bare da. Han elsker oss i dag. Og hans kjærlighet ønsker å forme vår karakter i hans bilde. Er det et enestående tilbud? Er det et tilbud du tør å vente med å si, vent litt, jeg tar det senere, jeg, Jesus? Jeg hadde ikke tørt. Og hvis du ser på mennesker, hvis du ser på Tommy da, forstander i Hønefoss menighet, slips og greier, så kan du tenke, ja, det var jo elendig lite vår Herre hadde fått til med han. Men ikke se på meg, ikke se på mennesker, se på Jesus. For hvis du ser på meg, så kan det hende jeg smitter deg med mine ufullkommenheter. La deg heller smitte av Jesus og hans fullkommenhet. For hvis du ser på meg, så ser du på et menneske som kanskje er på vei sammen med deg og ikke har fått til alt han burde fått til, alt jeg burde fått til. Se på Jesus, og se på hans karakter. Djevelen har noen forslag for at du skal slappe av. Han sier reinkarnasjon. Du får et nytt liv, en ny sjanse. Det er jo ikke nå som spiller noen sjanse. Ta det med ro. Du får en mulighet senere. Nytt liv, ny mulighet. Og det er da jeg sier, disse mulighetene forkaster jeg. Så snakker noen om et tusenårsrike på denne jord, med fred og fordragelighet, hvor man kan bli fullkommen i løpet av den tidsperioden. Slapp av, du får en ny sjanse. Ikke noe behov å anstrenge seg og pese med det karaktermaset. I løpet av de tusen år, da skal alt opprettes sånn som det burde vært. Vet du hva, det er en felle. For det tusenårsrike på denne jord, Jeremia 4 sier at under de tusen år, se, jeg så jorden var øde og tom. Alle fuglene var fløyet. Jeg så ikke noe mennesker mer. Som betyr det er etter skapelsen. Se, jeg så jorden var øde og tom. Og det er før gjenskapelsen. Da er jorden øde og tom under de tusen år. Ikke befolket med flotte mennesker som har opparbeidet en karakter. En tanke er at Gud er så god og kjærlig at han egentlig ikke ønsker å ta livet av noen, så alle kommer til å bli frelst til slutt allikevel. Det var først bare en pekefinger, men så sier han, ok, gå inn allikevel. Det er ikke den Bibelens Gud som Bibelen åpenbarer. For Gud sier det er noen som blir frelst, og det er dessverre noen som går fortapt. Gud liker det ikke, men han aksepterer det, for han har skapt alle mennesker med fri vilje. Så det skal være mulig å velge bort en kjærlig Gud. Så jeg tror ikke Gud er så kjærlig at han ikke vil ta livet av noen. Jeg tror Gud er så kjærlig at han vil ta livet av noen. Det er noen som kommer med andre ideer. Altså du kan for eksempel døpe deg for de døde, eller betale penger for de som allerede er døde. Og så kan de komme raskere inn i himmelen. Det bommer litt i forhold til den karakteren vi har sett på. Det er ikke et alternativ jeg tror er bibelsk. Skjærsilden, er det noen som tror på skjærsilden her? Nei? Vær litt forsiktig med hva jeg sier og så videre her, men
Skjærsilden påstås å være et sted hvor du kan renses med ild, slik at du kan bli lutret og rede og få den erfaring og renselse som må til for å så komme til himmelen etter hvert. Og jo dårligere liv du har levd, jo lengre periode vil du være i skjærsilden. Da blir jo alle frelst til slutt allikevel. Det er bare litt sånt forsprang. Noen kommer raskere inn fordi de har vært såpass snille, og noen bruker litt lengre tid. Fordi, ja, sånn som Adolf Hitler, han blir frelst til slutt, men han må bare være såpass lenge og kjenne på smertene. Og så har han lært. Purgatory. Det tror ikke vi på. En tanke som er kanskje høyst aktuell i dag, og det er bare tro. Godta eller at du antar intellektuelt at Jesus har vært til og levd og dødd for deg, og du behøver ikke å ta konsekvensene det innebærer for resten av livet ditt. Det betyr ordet tro eller tro alene, og det er et utvann av det vi i dag kaller et spiritualistisk doktrine. Og det vil ikke være det at du har tillit til Gud. I en liten bok som heter Our Father Cares, på side 287, så står det: begjære etter en lett religion som ikke krever strev, selvfornektelse og skilsmisse fra denne verdens tilbud, har gjort doktrine om tro og tro alene til et populært doktrine. Men hva sier Guds ord? Slik sier apostelen Jakob: hva nytter det, mine brødre, om en sier at han har tro når han ikke har gjerninger? Kan vel troen frelse ham? Dette er fra Jakobs brev. Og vil du vite det, du dårlige menneske, at troen uten gjerninger er unyttig? Abraham, vår far, ble ikke han rettferdiggjort ved gjerninger da han offret sin sønn Isak på alteret? Du ser at troen virket sammen med hans gjerninger, og at troen ble fullkommen ved gjerningene. Og dere ser at mennesket blir rettferdiggjort ved gjerninger og ikke ved tro alene. Siste halvdelen er hentet fra Jakobs brev. Og i Jakobs brev, kapittel 2, er det eneste stedet det står ved tro alene. Men se hva det står foran ved tro alene. Siste setning. Ikke. Ikke ved tro alene er det eneste stedet Bibelen snakker om tro alene. Og det er bare i 1930-oversettelsen. De andre oversettelsene sier ikke bare ved tro. Eller på en annen måte. Så du finner ikke tro alene i Bibelen som et frelsesgrunnlag. Jo, troen er avgjørende. Du må ha tillit til Jesus. Du blir ikke frelst uten å ha tillit til den mannen. Men den tilliten må samtidig leves ut i livet ditt. For karakteren avhenger av det. Vær derfor også dere beredt, for menneskesønnen kommer i den time dere ikke venter det. Hvis alle blir frelst, hva i alle dager skulle Jesus snakke om å være forberedt? Han burde sagt, slapp av, ta det med ro, legg deg tilbake, finn fram ananas og solparasol. Du blir frelst uansett. Nei, han sier, vær beredt, for Jesus kommer igjen en time du ikke venter det. Våk hver tid og stund, står det i Lukas 21. Be om å få kraft til å komme velberget fra alt dette som skal hende, og bli stående for menneskesønnen. Dette er en oppfordring til de som lever når Jesus kommer igjen, og de som ønsker å leve når Jesus kommer igjen. Vær beredt, våk hver tid og stund, og be om å få kraft til å komme velberget fra alt dette som skal hende. Våk. Vær beredt. Be. Vet du hva? Det er de samme verktøyene vi må bruke for å opparbeide en karakter. Det er ikke å brette opp skjortearmene. Det er ikke å ta skippertak. Det er å la seg forme av Guds ånd. Og la ham skrive sin lov i ditt hjerte og ditt sinn. Fatt et annet sinn og venn om. Det er det oppstandelsen egentlig dreier seg om. For da blir det en oppstandelse, skal vi be sammen. Himmelske Far, vi takker deg for alle de løftene du har gitt oss i Bibelen. Og du har gitt oss løfte om en oppstandelse. Den oppstandelsen og de løftene er gitt på betingelser. Og de betingelsene har du klart vist oss i ditt ord. Vi behøver ikke være uvitende om det. Det vi ber om, Gud, det er kraft og vilje til å leve etter de betingelsene, og ta imot de betingelsene,
og en ønske om å la oss forme av deg, at ikke vi skal forme deg i vårt bilde, men at du må igjen forme oss i ditt bilde. Vi ber Gud om din kraft og nåde, og ikke minst din ånd, så vi kan la oss forme av deg, og vi ber om en vilje og et ønske om å dele dette med andre mennesker også, slik at flest mulig kan bli frelst, og flest mulig kan være klare og rede når du snart kommer igjen. Det ber vi om i ditt dyrebare navn. Amen.